Dere skal få litt av hvert å bite i her fra scenen. Når vi dykker inn i hvorfor nordmenn er stadig mer opptatt av trygg, miljøvennlig og kortreist mat, og hvorfor man likevel har ganske stort press på norske landbruksordninger. Hvilken betydning har egentlig landbrukspolitikken for den maten som du kan få på bordet ditt? Og hvorfor framstår utformingen av landbrukspolitikk som så hemmelig? Det skal vi finne mer ut av i dag. Vi er veldig glad for at dere er her. Vi er glad for de som eventuelt følger oss på stream, enten på nasjonen.no eller på bondelaget.no eller på Bondelagets Facebook-sider. Delta gjerne i samtalen underveis med, på Twitter eller Facebook. Hvis du bruker Twitter, bruk gjerne hashtag bondefrokost. Vi starter showet med Marte Gerhardsen, leder i Tankesmien Agenda. Agenda har fått utført en undersøkelse som sier noe om hva folk opplever som viktig med bonden, med landbruket og med maten de spiser. Så det skal vi fortelle oss litt om nå. Vær så god, Marte. Tusen takk, Irene, og god morgen alle sammen. Jeg skal da fortelle litt om det arbeidet Agenda har gjort, særlig sammen med Agrianalyse på landbruk og matpolitikk. Men da trenger jeg en PowerPoint. Er den på gang? Jeg bare trykker. Sånn, ja. Hvilket landbruk vil vi ha? Men jeg tenkte jeg skulle starte med en liten quiz. Kanaliseringspolitikk, strukturutvikling, strukturrasjonalisering, det er et fyord. Bondekannibalisme, det er også et slags fyord, det hører man på en måte i seg selv. Svinesykler, avdrott, avdrottsutviklingen har gått opp. Er det noen her i salen som skjønner dette? Ja, det er det som er så gøy. Dere er antagelig de i Norge, kanskje noen til da, men som skjønner det her. Og det som er litt av problemet er at landbruksdebatten veldig ofte foregår mellom folk som skjønner de ordene der, og dere bruker dem. Og alle vi andre sitter litt sånn tilbake og tenker, ok, dette er sikkert viktig, dette skjønner jeg fint lite av. Og det er et kjempeproblem, fordi at landbruksdebatt handler, som Irene var inne på, om hva slags mat vi skal spise, og det handler om hvordan vi skal produsere den, og til syvende og sist så handler det om hva slags land Norge skal være. Og derfor er det så alvorlig når landbrukspolitikken høres ut som det handler om at avdrottsutviklingen har gått opp, selv om det sikkert er veldig, veldig viktig. Så det var av bakgrunnen for at Agenda og Agrianalyse inngikk et samarbeid. Vi hadde lyst til å se, måtte ta skrittet litt tilbake, løfte blikket litt, og se hva er det egentlig matpolitikk betyr for folk. Og vi har gjort mye forskjellig, og det er så mye sånn trykking her. Men det jeg skal snakke om nå er den første delen av prosjektet, hvilke verdier er viktige for folk når de handler mat. Og da måtte vi først starte med det helt sånn basic. Er det viktig for folk i Norge at vi produserer vår egen mat? Og det kakediagrammet jeg skal vise nå er litt sånn, det er nesten litt flaut. Det ser ut som det er tatt opp i Hviterussland. Det er 93% av befolkningen mener at det er viktig å produsere mat i Norge. Og hvis du går på bakgrunnstallene, så ser du at velgerne til Senterpartiet og Arbeiderpartiet, der er det nesten 100% som mener at det er viktig å produsere mat i Norge, og så ser du at Høyre og FRP er litt lavere. De tar igjen på delvis enig da. Så det er utgangspunktet. Folk mener at dette er viktig. Og så hadde vi en hypotese om at det var noen ting som var viktig for folk. Trygg mat, pris, dyrevelferd, arbeidsvilkår og klima. Og så spurte vi, er dette viktige ting når du skal handle mat? Sånn ble det sendt ut. Ja, folk var enige, dette var viktige ting. Og så er det litt forskjeller mellom partiene. Trygg mat, det er alle enige om. Det eneste to partier som ikke er, eller velgere fra to partier som ikke er så opptatt av det, det er velgerne til FRP og Rødt. Dyrevelferd, der er alle enige i det, men det er særlig Senterpartiet og MDG som er opptatt av det.
De er kanskje ikke alltid enige om det er velferden til sauen eller ulven vi skal ta mest hensyn til, men som generelt så er de enige i det. Arbeidsvilkår, der skiller velgerne til Arbeiderpartiet og SV seg ut med at det er veldig viktig, mens velgerne til FRP og Venstre ikke synes det er så viktig. Klima, der er det særlig MDG, SV og Arbeiderpartiet som synes at det er viktig. Men det er litt forskjeller, men i stort så er dette ting som alle synes er viktige ting. For bortsett klima skiller FRP og Høyre seg også ut på at det ikke er så viktig. Men så måtte vi jo sette en ting at masse er viktig, men hva er det aller, aller viktigste? Nå lurer dere sikkert veldig. Trygg mat. Det aller, aller, aller viktigste for alle. Og neste, altså trygg mat er ingen over, ingen ved siden. Det er liksom, det er det åpenbart viktigste. Og det neste viktigste, det er da pris. Og det hadde vi lyst til å borre litt i hvordan egentlig vurderer vi pris opp mot trygg mat. Og da spurte vi, lave matvarepriser er viktigere enn å opprettholde et norsk landbruk og en norsk næringsmiddelindustri. Og der ser vi at det er veldig få som mener det. Det store flertallet er uenige i den påstanden. Og så her er det litt forskjellig mellom partiene, det kan sikkert tenke dere hvordan de fordeler seg. Det andre spørsmålet, det er jeg er villig til å betale ekstra for norsk mat. Her er det også litt forskjellige partipreferanser. Det som er interessant her også, er at på den forrige, her var det ingen forskjeller i inntekten til folk. Vi har liksom sammenlignet data med mange forskjellige indikatorer. På denne, jeg er villig til å betale ekstra for norsk mat, så var det altså faktisk sånn at lavinntektsgruppene var enda mer enige i det. Og velgerne til Senterpartiet og SV var helt sånn, her var veldig mange villige til å gjøre det. Så for å oppsummere, det er en enorm oppslutning rundt norsk matproduksjon. Det er høy tillit til at norsk mat er trygg. Det er derfor vi støtter opp om den. Det legger jo et stort ansvar, hvor det er Lars Petter her, der ja, på bøndene i å fortsette å levere trygg mat. Jeg tror også at de andre tingene, dyrevelferd, klima, blir viktigere og viktigere. Så det å ha et stort fokus på det, for å på en måte fortsette å holde den oppslutningen, er kjempeviktig for landbruket. Og så blir det da den store utfordringen, tenker jeg, er jo dette som Christian Anton blant annet skal snakke mer om etterpå, det at utviklingen går i feil vei. Alle vil ha norsk mat, det blir stadig mindre av den. Og det som blir den store utfordringen nå, kanskje særlig frem mot valget, er jo å klare å ta det, gjøre om det sterke engasjementet for norsk matproduksjon, om til et engasjement for landbrukspolitikk, og sørge for at vi får en annen landbrukspolitikk i dette landet fra september. Og Agenda skal i hvert fall gjøre det vi kan. Takk for oppmerksomheten. Det er mulig du må bli stående. Du kan sippe litt på kaffen. Men er det noen spørsmål til Marte? Ja, det er det. Nei, vi gjorde ikke det. Vi måtte, nei, det var en sånn vurdering av hvor mange ting skal vi ta. Og så har vi skrevet en stor rapport om hvor kulturlandskap også er en viktig del av det. Og måtte, alle hyttefolkene som vil at det skal være fint når de kommer opp. Så det er også en viktig del av det. Men vi hadde ikke med akkurat i den undersøkelsen. Men vi har veldig lyst til å gjøre en ny undersøkelse nå. Kan også se på Lars Petter igjen, ja. Mm. veldig gjerne ha meg der på den. Og også se litt om hva folk tror om fremtiden. Og da tenker jeg at det vil også være et veldig viktig spørsmål. Mm. Andre ting? Er det flere spørsmål? Da iler vi videre. Det vil være muligheter underveis til å stille enda flere spørsmål. Men vi går videre, fordi AgriAnalyse er jo så mange her i salen vet, men kanskje ikke så mange av de som følger oss på streaming eller som lytter og leser om landbrukspolitikk vet, er at AgriAnalyse har vokst til å bli en veldig viktig kunnskapsbank og analyseverksted for både norsk og internasjonal landbrukspolitikk. Og derfor er det en glede for meg å introdusere Christian Anton Smedshaug. Han skal ha den utrolig heldige oppgaven at han skal forklare alle disse ordene som Marte nå introduserte på en lettfattelig måte, sånn at mora mi forstår det. Vær så god, Christian Anton.
føles vel kanskje ikke som den enkleste oppgaven her i dag, men vi skal gjøre et forsøk. Altså hvordan man gjennom å bruke ordene til Marte har en jordbrukspolitikk som gir smart regulering for norsk verdiskaping. For det er jo egentlig det det er snakk om, å håndtere en norsk verdiskaping fra jord til bord, fra miljø og trygg mat og fram til arbeidsplasser og sikring av verdier. Og det har man jo lykkes ganske godt med. Hvis vi ser her på siste oversikt fra SSB, så ser man at nærings-, drikkevare- og tobaksindustrien har en omsetning på over 200 milliarder, langt større enn andre industrisektorer i samfunnet. Oljeraffineri kjemisk, eller liksom det nærmeste, ligger på rundt 130. Med andre ord, dette er den største delen av norsk industri, ligger på godt over 20% av omsetningen. Her er det også inne litt fisk, så det, jordbruket skal ikke ta æren for alt dette, det blir overkant. Men jordbruket ligger på rundt 150, og så ligger fisk på de siste 60. Med andre ord, dette er viktig for Norge, det er viktig for norsk industri, og man har lykkes med å få mye ut av en ganske, skal vi si, på mange måter beskjeden jordressurs. Og industrien ligger på rundt 150 milliarder, og det ligger på rundt 50 000 årsverk i jordbruket. Og i tillegg har man en grovvirksomhet som ikke ville vært i Norge uten at vi hadde hatt primærproduksjon og industri. Og vi har en norsk eid detaljhandel, som også betyr at det er mye ringvirkninger rundt hele kjeden. Og dette er ikke viktig bare fordi vi skal ta vare på denne kjeden, vi skal sikre de verdiene som Marte var inne på, men vi skal også revitalisere en økonomi som sliter med å komme i gang. Her, altså fastlandsøkonomien, skal bli større når oljen blir mindre. Hvis vi ser på det vesle tallet her borte, så er det at eksporten i 2016 fra fastlands-Norge var lavere enn i 2015. Altså vi får ikke til en generell industriell omstilling på annen type industri, og sånn faktisk nå så er det jo jordbruk og fiskeri som går best i norsk næringsliv i fastlands-Norge. Og det er litt viktig å huske på. Dette er viktig for vår økonomi, og norske handelsunderskudd, hvis vi tar fastlands-Norge, dette her er, det blå er altså med olje- og petroleumseksporten, men hvis vi bare tar fastlands-Norge, så ligger fastlands-Norges handelsunderskudd på 200 milliarder. Eksporten er ca. 400. Altså handelsunderskuddet utgjør altså 50% av eksportverdien. Hadde vi ikke hatt næringsmiddelindustrien, så hadde vi fortsatt 150 milliarder til i underskudd, og da hadde det vært relativt kritisk. Med andre ord, vi må greie dette, og vi må greie overgangen fra en situasjon der olje har vært stort, bygg og eiendom har vært stort, og det har vært stort press på infrastruktur gjennom innvandring og så videre, så må vi da tilbake hit, hvor vi får dette til å virke. Da vi har en politikk som gjør at vi greier å bruke arealene, vi greier å produsere kvalitetsmat, vi greier å foredle kvalitetsmat. Og hele systemet er basert på at man greier å balansere prissvingninger som er av denne typen her. Her er hveteprissvingninger på Chicago-børsen fra 2006 til 2016. Selv var høye priser 07-08, forsyningskrise internasjonalt, store problemer 12-13, Nå i 2016 så er prisene lavere enn de var i 2006. Så vi har vært igjennom en råvaresyklus som har vært ekstremt krevende for mange land å håndtere, men som har gått mye bedre i Norge fordi vi har hatt virkemidler og verktøy for å håndtere dette krevende prisbildet, som nå skaper gjeldsproblemer og store utfordringer i alle vestlige land, inkludert USA selv, og vi kjenner at EU er det ganske krevende. Og for å håndtere dette så må det være en balanse mellom tilbud og etterspørsel. Smart regulering gir høy verdiskaping. Danmark har høy produksjon, men som de sier selv, landmenn kveles egen suksess. Høy produktivitet gir lave priser. Det er jo det vi ikke ønsker. Det er ikke rasjonelt for samfunnet. Det gir sløsing med ressurser. Det blir lav lønnsomhet. Og lav lønnsomhet i dansk svineproduksjon eksempelvis betyr at danske landmenn, da, danske bønder, har tapt 1400, de har tapt 14,5 milliard i perioden 2003-2015. Dette kan man gå inn på Jyllandsposten og google, så ser man hele det. Dette har danskene regnet ut selv og lurer på hvorfor driver vi og produserer så mye når vi tjener så lite. Det ulempen til danske bønder, det er at de har ikke en
modell for å regulere, til å balansere forholdet mellom produksjon og etterspørsel, til å sikre en rasjonell bruk av ressursene for størst mulig verdiskaping. Og kjernen i det som vi har, som vi forvalter, og som da inne i disse ordene som ikke alle bruker daglig, det tollvern, omsetningslov, markedsbalansering for å få forholdet mellom tilbud og etterspørsel til å virke. Det en hovedavtale, det stat og landbruk forplikter seg felles til å løse dette her for å få mest mulig ut av ressursene på en best mulig måte. Det samvirke for å sikre lik pris uavhengig av avstand og størrelse på produsentene. Man ønsker at familiene skal eie jordbruket gjennom da reguleringer knyttet til eierskap. Og ikke minst da det ordet som kanskje alle ikke har et nært forhold til, kanalisering, hvor vi prøver å bruke de beste områdene til korn og de nest beste områdene til gras for totalt sett å få mest mulig ut av en begrenset jordressurs på ca. 10 millioner dekar. Det krever at man har en god balanse i markedene, og at man greier å holde kornproduksjonen lønnsom, samtidig som man greier å holde grasbasert produksjon som melk og kjøtt lønnsom i distriktene. Og dette er på en måte noe av suksesshistorien kan illustreres ved denne type figurer. Her målpris på melk, som man da stort sett greier å ta ut i Norge fra 2004 til 2015. Det har gått fra 3,80 til noe over 5 kroner. I Danmark, sammen som grisen, så ligger nå målprisen på det samme i 2015-16 som det de gjorde i 2004. Og det er jo det som med å gi melkekrisen i EU. Dette gir lønnsomheten i Norge. Og det ikke fordi man dytter inn uforholdsmessig mye mer penger i Norge, for dansk jordbruk får også en 10-12 milliarder i året, men det fordi man greier å balansere tilbud etterspørsel som skaper lønnsomhet i alle ledd i kjeden. Markedsbalanseringen en vesentlig element. Men for at vi skal få dette til å virke, så må vi ta i bruk matjord over hele landet. Vi har en situasjon der hele jordressursen må brukes, men utgangspunktet at snittstørrelsen på jorder, hvis vi går her til det minste, da, som det Hordaland, skal vi se, hvor finner der, det 4,4 dekar per jordstykke. I Østfold og Akershus så ligger det på rundt 20. Det betyr at man må unngå at Østfold og Akershus konkurrerer ut Hordaland. Fordi vi har disse 10 millioner dekarene, vi har ikke som Sverige privilegiet til å kutte alt nord for Stockholm, og så har vi nok sør for Stockholm. Kutter vi det, kutter vi det vi har på Vestlandet, Nord-Norge og i fjellområdene, så har vi for lite til å få et størrelse på jordbruket som gir et rasjonelt industri, og som gir et totalvolym som står i forhold til folkets etterspørsel. Og sånn ser jordressursen i Norge ut. Så ser det blå her, det ligger en god del her, så fra Viken opp til Mjøsa. Det ligger en del på Rogaland og litt rundt Trondheimsfjorden. Men så ligger det også ganske mye oppover i dalene. Det ligger en god del på Vestlandet, og det ligger en god del oppover i Nord-Norge. Alt dette trenger vi, for det vi mister i Nord-Norge, det vi mister på Vestlandet, det vi mister på Lesja, som vi skal høre om eventuelt, det kan ikke kompenseres ved å øke i rundt Viken. Så vi må finne en måte så vi får alt dette her lønnsomt. Og for å si det litt enkelt, så dreier det seg om, og kanaliseringspolitikken kan settes opp med to ord, ku eller korn. Skal vi ha kornområdene eksklusivt for størst mulig kornproduksjon, så vi får benyttet den ressursen i Norge, og dermed får lønnsomhet i grasområdene som ikke har korn som alternativ produksjon? Eller hvis vi svekker lønnsomheten i kornområdene, så flytter kua tilbake inn i kornområdene, for akkurat som bare kan dyrkes gras eller dyrkes korn i Østfold, så også grasproduksjonen langt bedre i Østfold. Det langt bedre å være melkebonde i Østfold enn i Gudbrandsdalen, men i Gudbrandsdalen kan de ikke produsere korn hvis de ikke kan produsere melk. Og vi må ha hele dette arealet i hevd. Så flytter kua tilbake på kornområdene, så blir det bare noen hillbillige sauebønder igjen i distriktene, og det går fra gras til busk i de områdene. Derfor kanalisering viktig for norsk ressursutnyttelse og for norsk verdiskaping. Det betyr vi må bruke både det som smått og vått og langt vekk, og det som helt flate, store jorder. Og i Norge så kombinasjonen av dette som gir den høye totalproduksjonen, og som gir alle ringvirkende kulturlandskap, miljøeffekter, biomangfold og så videre som man opptatt av. Og til det så bruker man blant annet markedsbalansering for å sikre at prisnivået skal være likt, enten du produserer nært markedet eller langt unna markedet, enten du produserer lite eller stort, eller du
er jo for å unngå at det blir overproduksjon og dermed lave priser, sånn som den danske produksjonen med gris, eller som vi så på melkeprisen i stad. Og det ligger rett og slett på at det er en mottaksplikt over hele landet. Altså hvis det produseres melk innenfor kvotesystemet, så er Tine forpliktet til å motta. Hvis det produseres kjøtt innenfor slakterisystemet, så er Nortura forpliktet til å motta. Hvis det produseres korn, er Felleskjøpet forpliktet til å motta. Det er noe som ligger i det, en forpliktelse man har påtatt seg, men man har ikke påtatt seg den uten at det finnes et rammeverk rundt, som gjør at det er mulig å opprettholde dette systemet. Og det betyr at det systemet er da finansiert av at bonden har en selvbeskatning, en avgift for hver avgift, som finansierer privat regulering under offentlig lovgivning og tilsyn. Altså vi har en markedsregulering som er privatbasert, privat betalt, men offentlig regulert i omsetningsloven, da, for å si det sånn. Og det er en ganske smart modell, fordi det betyr at det offentlige har ikke ansvaret, men de har tilsynet og lovgivningsansvaret. Og dermed så får man et godt privat statlig samarbeid, og som er ganske unikt internasjonalt. For eksempel i EU så er det kommisjonen som sitter på ansvaret, og de som må betale for lagring, det er de som må gå inn og bekoste den reguleringen som her bekostes av bønder selv. Men for at samvirkene skal påta seg dette her, så må det også da være muligheter for avsetningstiltak hvis det skulle bli overskudd i markedet, ved at man kan for eksempel slakte grisene tidligere, man kan overlagre korn til året etter, og det finnes mekanismer her for å balansere dette over tid og for å finne løsninger sånn at ikke det blir samvirkene som sitter med hovedproblemet til slutt, så vi får denne balansen mellom tilbud og etterspørsel, altså denne vekten da mer eller mindre godt skal illustrere. Og dette er jo noe av det som er spørsmålet om, særlig på kornsida nå, når det gjelder for eksempel landbruksmeldinga. Og mottaksplikt gjør landbruk over hele landet mulig. Her er det, dette er verdens nordligste melkebruk. Det ligger på Skreddernes ute i Finnmark. Så når andre land har sluttet å produsere melk for flere breddegrader siden, så holder Norge på. Og her er det type 10-20 mil å hente for kanskje enkeltprodusenter. Men likevel har vi system som greier å jevne ut og sikre at dette arealet også kan brukes. Tilsvarende som de som er mye nærmere markedet, sånn som Akershus, Østfold da. Og det er egentlig noe av hemmeligheten i den norske modellen, at vi greier å holde arealet oppe, at vi greier å holde lønnsomhet til tross for at man ligger langt unna, eller arealene er små. Og melk har vært inne på, vi har samme utvikling på kornsida som vi har på melksida. Her ser vi at målprisen på hvete fra 2005 til 2015 har steget jevnt og trutt, mens det i Tyskland vil gå litt opp og ned. Og skulle vi fått den usikkerheten rundt norsk kornproduksjon som du da har i andre land uten rammeverk, så risikerer man nettopp at de kornarealene som i dag brukes på Østlandet, heller går over til å produsere storfekjøtt, og kanskje hvis kvoteordningene, hvor man nå har lov til å bare omsette melkekvote innenfor hvert fylke, hvis det blir løst oppi, at melka kommer tilbake på de kornområdene, totalvolumet faller så begrenset i stedet. Derfor er det viktig at vi greier å opprettholde disse mekanismene, som egentlig er en forutsetning for den høye totalproduksjonen og de andre verdiene vi får med i jordbruket i Norge. Så som en liten oppsummering, landbrukspolitikk er nyttig for Norge. Det bidrar til trygghet for bonde og forbruker. Markedsbalanseringen er helt sentral i å få brukt områdene over hele landet. Det gir verdiskaping, og det gir utnyttet spredt arealressurs, som er krevende, men som gjennom god og smart regulering har gitt høy verdiskaping. Og da vil det også bli lettere for fru Solberg å få til denne omstillingen alle prater om, hvor fastlandsøkonomien skal bli vesentlig større enn, skal vi si, spekulasjonsøkonomien rundt eiendom og en oljesektor som man er veldig uviss på hvor stor vi blir i fremtiden. Takk. Overraskende avslutning på dette foredraget, Kristian Anton. Jeg visste jo ikke at dere la til rette for dette for å hjelpe Erna Solberg, men det vet vi jo nå. Så det er veldig bra. Er det noen spørsmål til Kristian Anton Smedshaug? Ja, vær så god. Ha
Har dere regnet på verdien av kulturlandskap I forhold til turisme, for eksempel? Det et godt og stadig tilbakevendende spørsmål, fordi at det å verdsette disse greier vi kaller fellesgoder, da, som knyttet opp mot den verdiskaping vi har talt på, det et felt hvor det ikke liksom enighet om at det sånn vi gjør det. Alle vet at dette en del av det produktet som man selger I reiselivet, men det ingen enighet om hvordan akkurat dette skal verdsettes, annet enn at man skjønner at det har en verdi, og så det nærmeste man kommer liksom se på betalingsvillighet, ikke sant? Man ser et fint landskap kontra et gjengrodd landskap. Hva ønsker man å betale for det? Og så kan folk si en sum, men det blir ganske hypotetiske saker, så jeg tror at der man på litt sånn metodemessige utfordringer. Det lå en liten verdivurdering der, kanskje. Så vilt voksende, fritt landskap ikke pent. Jo, det lå liksom litt I spørsmålets natur også. Ja. Det flere spørsmål? Ja, et der. Altså, jeg bare gjentar spørsmålet siden vi har folk som følger oss på streaming, og vi ikke sikkert alle hørt det. Men hvis du får rette på meg hvis jeg ikke har fattet essensen, men hva tenker du, Christian Anton Smedshaug, om politikere som svarer at bønder som må gå ut av yrket på grunn av strukturrasjonaliseringstiltak kan gå inn I annen, mer produktiv virksomhet? Hva kan man si til slike folk? Altså på generelt grunnlag da, så det jo helt klart at vi har en arbeidsledighet som ganske høy I Norge I dag. Vi har ingen annen industri som står og skriker etter arbeidskraft som vil kunne bedre hverken vår industriproduksjon eller vår handelsbalanse, ref til tallene vi har I stad. Så det godt mulig at det argumentet var riktig på 60-70-tallet, men det utdatert I dagens situasjon, så statistikken tilsier at det argumentet I grunn dødt, og man må over egentlig å sette pris på all den produksjonen man har I Norge I dag, og heller bidra til å videreutvikle den, enten det jord, skog, fiskeri eller generell industri. Da tror jeg rett og slett at vi går videre, fordi nå skal vi få være med på et eventyr, og dette har jeg gledet meg veldig, veldig til å høre. Sigurd Avdem invitert av Bondelaget for å fortelle mer om hvordan livet på garden faktisk og ikke så mye om beskrivelser fra oss som jo ikke der, og mener mye om det. Sigurd Avdem og kona Åsa 8. generasjon på Avdem gård, og de holder til midt I landbrukseventyret på Lesja, der gardene ligger som perler på en snor. Avdem bonde, men han også supergründer, rett og slett. Han stolt produsent av en ost som med rette bærer navnet Fjelldronning. Han produserer en brunost som jeg måtte til stjernerestauranten Noma I København for å få smake. Han leverer Fjelldronning, altså hvitmuggostene Fjelldronning og Morose får du på de aller beste restaurantene her I byen. Og av dem går leverer til Meny, til Mega, til Fromagerie og til gutta på Haugen. Du rett og slett I den situasjonen at du kan si nei til Rema, fordi det ikke passer I din profil. Ta vel imot Sigurd Avdem. Ja. Takk for det. Det ikke verst å bli invitert til Oslo på gratis frokost. Nei, og du tok jo nesten hele innlegget mitt, så jeg kan jo nesten bare eta mer. Nei, det jo utrolig spennende å bli invitert på dette her. Noe kobling mellom politikk og lokalmatproduksjon. Skal oss bry oss med slik da? Burde oss ikke hele en halv oss hjemme og yste ost og koke hulderost, som den heter, denne brunosten? Og når du leste denne stortingsmeldingen her, så kan du nesten tro at landbruksministeren mener det I alle fall.
For at selv om lokalmat i vind som aldri før, alle vil holde lokalmat, så det ikke tema i landbruksmeldingen. Det så vidt det nevnt, det visste en gründermelding som kom for et par år siden. Den var fryktelig lite konkret og hadde ikke noen ny strategi for lokalmat, bortsett fra noen siderproduksjon på Vestlandet. Men det ikke tema i meldingen. Men først så skal vi ta en liten reise til Lesja, landbrukseventyr i Lesja. Og som du sa, her ligger gardene som perler på en snor bort gjennom bygda. Ingen stand er graset så grønt, himmelen så blå og vattnet så klart. Denne bygda er virkelig skapt for å dyrke gras og mjølk og kjøtt på storfe og sau. Og til optimisme i Lesja, der blir ikke jordet lagt brak. Men ungdommene tek over og spyr fjos. Ja, men det skjer selvsagt en strukturendring i jordbruket i Lesja og som alle andre. Og så fryktelig glad for den arbeidsfordelingen som en Christian Anton pratet om, at oss kan konsentrere oss om gras- og kjøttproduksjon, og at kornet og kraftfôret blir produsert på flatbygdom. Langt bort i bygden der, så skimta det kanskje et Soria Moria. Svinga du ned fra E136 akkurat på rette plassen, så finner du kanskje prinsessa av Askeladden, som har et årlig til kongerike her på Avdem. Eller Alifaheimer, som det heter på gammelnorsk, den innbringende heimen. Her har vært drivet jordbruket i 1000 år. Slekt har fyrt slekters gang, og Åse og I også da 8. generasjon, som du sa. Så når du er så heldig at du får overtåren slik gal, så blir du kanskje litt ydmyk. Du vil gjerne drive garen slik at det er liv logo for nye generasjoner fremover også. Og det var nok en viktig motivasjon for oss når oss tok det store spranget for 12 år siden. Og så ville jeg finne en vei der oss kunne utnytte ressursene på garen slik at det ble mer arbeid og verdiskåping, og ikke mindre slik som det hele tiden blir når oss rasjonaliserer. Jeg kunne selvsagt fortsette Viar som tradisjonell bonde hadde bygd dem til lausdrift og hadde et greit fjos. Da hadde jeg haft arbeid åt meg selv, og så kanskje en fjerdedels avløser. Jeg kunne gått i samdrift med naboen og bygd et robotfjos. Da måtte en til oss gått ut fra landbruket og begynt å kjøre buss eller noe annet. Da var det et hardt årsverk utifra de ressursene på garen min. Etter 12 år med eget ysteri, og de to siste årene har haft egen lokalmatutsalg. Oss 9 årsverk, og har i total omsetning på 9 millioner, cirka 1 million per årsverk. Selve gardsdriften, som er basisen for alt, nå i år så kommer vi til å produsere 250 000 liter med kumjølk, cirka 10 tonn med storfekjøtt, og i tillegg så har oss flisfyringsanlegg og produserer 250 000 kWh med grønn energi. For Åse da, som er galkjæring på Avdem og daglig leder på Avdem Gardsysteri, så var nok dette med å ta vare på tradisjonene og kulturen fra setrebruket, fra de gamle budeien, som foredlet mjølk om det enkle forhold langt inn i fjellet, at det var viktig. Og de to siste budeien på Avdemseteren, de levde faktisk når oss kom i gang med ysteriet. Så det var en stor dag når oss fikk med oss både Oragnil og Brut på å koke gubb, en slags gommevariant, laup i tjuke, altså pultost, og kinnesmør. Det var en fantastisk dag, og som dere ser så ble de godt fornøyde med resultatet. Avdem Gardsysteri i dag, nå foredles i mellom 110 og 115 000 liter til mjølke, så må vi produsere selv, og resten det være så tine. Og til det så blir det ca. 20 tonn med meieriprodukt. Og det er mer eller normalt, da, fordi at det normale er at du får 10% utbytte når du yster kvitost. Men fordi at oss bruker mjølke 2 ganger, og yster først kvitost, og så kokes disse brunostproduktene til mysa som blir at, så får oss det mye mer. Pluss at oss leverer en del yoghurt og rumme. Da. Oss yster tar helt fersk opastyrsherd, eller det som nå kalles rå mjølk. Og det kan oss gjøre fordi at oss bruker bare mjølk fra egne dyr,
og så har hånd om hele verdikjeden. Fra jord til bord, fôring, dyrehelse, mjølking, transport, ca. 100 meter fra fjos og tysteriet. Og det var et strategisk valg da oss, helt fra starten. Oss opplever god respons fra forbrukerne. Det mange som vil ha slike produkter. Mange sier at de tåler våre produkter bedre eller andre, som da er, der mjølk er varmebehandlet. Som vi var inne på, drifter i størst mulig grad basert på bioenergi. Så det grønne skiftet som alle prater om nå, det tok oss for 12 år siden på av dem. Bærekraft, det stikker det for alt å strime. Vi har ikke lagt om til økologisk drift enda, men vi har omtanke for miljø likevel. Vi bruker for eksempel minst mulig plast når vi skal konservere graset. Og Hans, da, som er nummer to i odelsrekka på Avdem, han tek kanskje over garen etter hvert. Han blir agronom fra økoskolen, Sogn Jord- og Hagebruksskole. Så kanskje tek oss det skrittet også, en vakker dag. Så er det jo slik da at veien blir til, men du går. Noe er tilfeldig, men det handler om å gripe muligheten når den byr seg. For 2 år siden så ble den gamle landhandelen vår rett og god for garn vår. Avdemsbuet ble lagt ned. 150 år med butikkdrift var historie. Og Anna da, som er først i odelsrekka garnjente, hun var ferdig med økonomistudiet i Trondheim da, eller i alle fall i ferd med å avslutte. Og da hun fikk høre at denne butikken skulle leies ned, så var meldingen grei. Hvis som da at ikke oss sikret den butikken, så var ikke sikkert at hun ville flytte hjemme. Så da hadde oss i grunn ikke noe valg. Så 3 måneder etter at butikken ble stengt, så reoffnet oss Avdemsbuet, nå som lokalmatutsalg, med produkt fra 60-70 forskjellige lokale produsenter fra hele landet. Og butikken fikk en pangstart. Og Anna meldte seg på i den der gründerkonkurransen at Lev Landlig, og ble kåret til årets landlige spire. Så kombinasjon til mye positiv omtale, teft for gode kvalitetsprodukt og trivelig betjening har ført at dette har vært et kjærkommet stoppested både for gjennomgangstrafikken og for lokalbefolkningen. Ja, denne her reisa på 12 år, det har vært som et eventyr. Det har jo vært eventyrlig mye arbeid. Det skal ikke stikke det under en stol. Men det er jo artig når du jobber for deg selv og fetter noe. Og denne rare brunosten vår da, med einbær og kvann og løytensakke hvit, den har levert til restaurant Noma i København i flere år. Og som du var inne på, så leverer det til de beste restaurantene i byen her og mange andre plasser i Norge. Butikkhyllen, de står vidåpne for oss nå. Og så det være at Meny, at Mega og spesialbutikker som Fromageri og Gutta på Haugen og Marsmanns. Og til og med Rema 1000 har jo nå kostet seg på lokalmatbølga, fordi at de ser at dette dreg kunder inn i butikken. Men da er det jo litt herlig da, kan jeg si det at sorry Reitan, du passer ikke inn i vår profil. Og så vil ikke bli assosiert med lavpriskjeda di, så nei takk. Og landbruksministeren liker jo å sole seg i glansen fra lokalmatprodusentene. I alle fall når det passer seg slik. På Grüne Woche for eksempel. Dette var i fjor. Så det var med stor undring i last i denne stortingsmeldingen, og at den ikke da valgte oss å leie fram en skikkelig strategi for lokalmat. Er det en glipp? Nei, selvsagt er det ikke det. Denne meldingen har ett overordnet mål. Det er å samle produksjon på færre og større enheter. Og da passer det dårlig med offensiv satsing på lokalmatproduksjon, for det er jo nettopp på de små og mellomstore brukene det største potensialet for å få til vekst på lokalmat. Og Norge er jo bare i startgropen, så jeg synes det er trist at den ikke er mer offensiv, rett og slett. Potensialet er enormt, både i forhold til det norske markedet og i forhold til reiselivsnæringen. Og det er underlig passivt fra en borgerlig regjering som burde stimulere mer til slik lokalt gründerskap. Meldingen går jo også til angrep på flere av de viktige markedsordningene som har vært grunnlaget for stabil omsetning til produkter fra landbruket.
I denne omgangen her så er det markedstiltak for egg, korn og geitmjølk som skal bort. Hva er logikken? Fordi det per dags dato er litt for mye geitmjølk, så skal markedsbalanseringstiltakene bort. Burde oss ikke heller satse på å finne nye produkter og nye områder for å nytte dette fantastiske råstoffet? Særlig når vi vet hvor viktig geit er for å holde oppe kulturlandskapet. Nei, det er underlig passivt, spør du meg. En ting er i alle fall helt sikkert. Hadde ikke oss haft Tine i ryggen som kommer og henter den mjølken vår som oss ikke foredler selv, hadde oss aldri startet opp. Tenk på det. Vi bare sender en melding at tankbilen i dag har i 300 liter, neste dag har i 2000 liter, og neste dag har i kanskje ingenting. Og når det er jul og påske, så kan vi stenge vårt eget ysteri og ta oss litt fri. Og Tine kommer og henter mjølken og betaler for henne. Det er helt fantastisk, og jeg tror ikke det er noe annet land i verden som har det slik. Hadde vi ikke haft en solid økonomi i botten fra det tradisjonelle jordbruket, så hadde vi gått kunk disse første årene før vi kom inn i markedet. Vi tok ut 50 kroner i timen de første 4 årene fra når vi jobbet i ysteriet. Og det er ikke mye å bli feit av. Men det gjør jo at vi i dag har en ganske grei situasjon økonomisk. Så vi valgte å være litt tøffe med oss selv i starten, og så har vi det mye sikrere nå. Men da flaut oss jo på økonomien fra det tradisjonelle jordbruket. Når Tine distribusjon åpnet bilene sine for lokalmat, så løste de det som var fleskeharsen for mange lokalmatprodusenter, nemlig å få frakta produktene ut i en obrotte kjølekjede åt butikkene og restaurantene. Så konklusjonen min det blir at hvis denne landbruksmeldingen her går igjennom i Stortinget slik den framlagt, så vil den forandre Norge. Strukturendringen vil skyte fart, jord vil gå ut til bruk, det blir ikke kompensert med satsing på lokal foredling, kvoteregionene skal bli større, det vil si at det blir enklere å samle større kvoter på færre hen, og så vil få flere bygder som turistbygde Geiranger for eksempel, der vårt siste ku er sendt på slakteriet nå i vinter. Det blir stimulert til overproduksjon for å presse ned råvareprisene. Når det er for mye geitmjølk vil regjeringen fjerne markedstiltakene, og når det er for mye saukjøtt så nekter landbruksministeren å bremse utbyggingen til store saufjos. Den kjente informasjonssjefen Birger Hofsten på Raufoss pratet på et slik seminar for en del år siden. Han pratet om hvordan de klarte å hale i land eksportavtaler, hvor viktig det var å skape en god atmosfære rundt forhandlingen. Og det de gjorde da, blant annet, det var at de tok med seg delegasjonene fra utlandet og kjørte dem rundt i norske bygder. Han fortalte dem hvor imponert de ble over det norske kulturlandskapet. Han sa det, at kulturlandskapet er landets karakterbok. Så kjære landbruksminister, du er ikke her, men jeg håper du ser på streamingen. Dine landbruksmeldinger her, den får du stryk karakter på, som jeg, i alle fall. Og så over 100 litt små og litt større gasjosprodusenter rundt omkring i hele landet, og det er plass til mange flere. Men det krevs litt grann mot for å kaste seg ut i det. Panse ikke gal og grunn å investere millionbeløp i foredlingsanlegg. Men nå er det opp til dere som sitter på Stortinget, og som skal behandle dine meldinger. Nå må dere vise både mot og kløkt, slik at det kan forandre innholdet, og slik at vi ikke river ned det som er bygd opp gjennom årtier, og slik at flere ser at det er grunnlag for å satse og skape arbeidsplass og verdier i Bygde-Norge. Helt konkret, vi vet at FRP har som mål å fjerne alle markedsordningene i landbruket. Tror dere det at det klarer og forandre meldinger slik at vi behalder de ordningene som er foreslått fjernet nå. For oss behalder kvoteregionene slik at oss har den produksjonsfordelingen spredt over hele landet som oss har. Så jeg vil bare avslutte med enda et lite visdomsord. Til den danske filosofen Søren Kierkegaard, han sa det, «Å våge er å miste fotfeste for en stund». Å ikke våge er å miste seg selv. Takk for meg. Ja.
Ja. Det noen spørsmål til Avdem? Han blir her jo litt av stund, så hvis det sitter noen bak her som lurer på hvordan de kan kopiere suksessen, så får de heller nappe tak i der. Da sier vi tusen takk til Sigurd Avdem. Vi tar en ekstra klapp. Da har vi alle hørt at det er mulig å gjøre det veldig bra som bonde i Norge. Og det vil jeg tro var en lettelse for den som har motet til å komme inn i denne løvens hule som representant for de blå-blå. Vi er over på debatt, og det blir spennende å høre hva politikerne våre har å si til det de har hørt hittil i dag. I tillegg så er det sånn, vi har en beklagelig melding om at leder i næringskomiteen, Geir Pollestad, er blitt syk. Det er trist å høre, men vi har et godt panel likevel, og da tenkte vi, Gunnar Gundersen, representant i næringskomiteen for Høyre, at du skal få komme opp, og skal du likevel få litt motstand, for da dytter vi inn Lars Petter Bartnes, leder i Bondelaget, også i panelet. Vi gir deg begge to en applaus. Hvis dere tar ytterpunktene. Ja. Og så har vi med oss representant for Kristelig Folkeparti i næringskomiteen, Line Henriette Holten Hjemdal. Vær så god. Og Une Aina Bastholm, talsperson for Miljøpartiet De Grønne. Nasjonal sånn. Vær så god. Kan ikke jeg få damen i midten av? Eller vil dere stå og krangle der på ytterkant? Ja, Anna er bra. Anna er bra. Ja. Gunnar Gundersen, velkommen. Nå i hvert fall. Ja. I dag skal vi snakke litt mindre om ulv og litt mer om mat. Det er bra. Men jeg har lyst til å utfordre deg litt. Denne jordbruksmeldingen er den aller første gang en regjering det er aller første gang en regjering legger frem en jordbruksmelding som frikobler landbrukspolitikken fra distriktspolitikken. For å sette litt på spissen, hvorfor synes du og regjeringen at det er en god idé å legge store deler av Vestland og Nord-Norge brakk? Jeg kjenner meg ikke igjen i beskrivelsen. Altså, det aller meste av norsk landbrukspolitikk ligger fast. Det er fortsatt kanaliseringspolitikk. De målene som har ligget der i alle år ligger der. Utviklingen i jordbruket i dag. Alt å gjøre en kjempesatsing. Og til deg så vil jeg si at det å angripe den meldingen her for at man ikke snakker lokalmat, det er jo direkte feil. Altså, vi skrev en stortingsmelding for 2 år siden som het Garn som ressurs, og det var fokus lokalmat. Og etter det har veksten i lokalmat vært betraktelig. Så satsingen på lokalmat, den type konsepter, er kjempebra. Det er klart at du har økt produktiviteten på gården din. Og det er det vi snakker om. Altså, bonden er uhyre flink. Den enkelte bonden er uhyre flink til å ta i bruk ny teknologi. Vi har verdensledende miljøer på genforskning som gjør at dyra produserer mye mer. Den der utviklingen gjør jo at det blir stadig mindre jobb på hver gård. Den klarer vi ikke å slåss imot. Sånn at det er jo mye av det som ligger bak en del utfordringer når det gjelder mindre bruk. Jeg tror ingen politikk klarer å stoppe det. Men vi ønsker å bruke ressursene over hele landet og legger så godt som mulig til rette for det. Og det er ingen av pålene i norsk landbrukspolitikk som brytes ned med den stortingsmeldingen som ligger der. Når du sier at dere ønsker landbruk i hele landet og legger godt til rette for det, kan du peke på noen helt konkrete tiltak i denne landbruksmeldingen som du mener særlig understøtter jordbruk i hele landet? Ja, altså jeg mener jo det at vi beholder kanaliseringspolitikken. Altså man må jo være klar over at hvis du driver med, la oss si, ku da, på Jæren og ku i Nord-Norge, så får en som driver i Nord-Norge 10-12-15 ganger så mye per ku som en som driver på Jæren, og som driver på flatbygden der det er rasjonelt å drive, for å si det sånn.
Sånn at virkemidlene er utrolig sterke allerede. Men utviklingen har gått en vei. Og det har han gjort samme hvilken regjering som sitter. Betyr det at det nesten ikke spiller noen rolle hva dere legger fram? Du kan det nesten få mistanke om det, men det sier ikke jeg. For altså, jeg sier bare at virkemidlene er så utrolig sterke. For det første utnytter vi rommet i WTO-forhandlingene nesten 100%. Det står i stortingsmeldingen. Det regner med ingen betviler. Vi har en handelspolitikk. Hvis vi skal beholde vår levestandard i Norge, så har vi nødt til å være utadvent og være ute i det internasjonale markedet. Vi må utvikle næringer som er konkurransedyktige ute. Dermed så ligger det faktisk noen begrensninger også på hva vi kan gjøre. Vi utnytter det rommet fullt ut. Og jeg mener det er et ansvar da å også si til jordbruket at man kommer ikke unna en del av de helt sentrale trendene som ingen har klart å stoppe. Og det mener jeg, da Senterpartiet gikk inn i regjeringskontorene i 2005, så sa man at hvert nedlagt til bruk er et nedlag. Etterpå hadde man 3 nedlag hver dag i den rødgrønne regjeringsperioden. Og omtrent samme suksessrate som bompengeløftet til FRP, da? Nei, det kan du. Altså, det er bare det at det har vært en konstant trend fra vi var et jordbrukssamfunn, hvor alle drev i jordbruket, til gjennom industrisamfunnet, og nå er vi over i tjenestesektoren. Vi produserer mer mat med mindre ressurser. Norsk jordbrukspolitikk er en fantastisk suksess sånn sett. Men hvis man velger å se på de trendene man ikke får gjort noe med, så er det selvfølgelig alt problematisk. Jeg skjønner. Tusen takk, Gundersen. Du virker ganske tynget av trendene. Men det er jo en del ting som viser at det også går an å være et annerledes land. Både Lars Petter Bartnes og Unaina Bastholm har bedt om ordet. Jeg hadde lyst til å dra inn Line Henriette, men jeg vil gjerne gjøre det, Line Henriette, fordi KrF har tatt det så veldig tydelig posisjon. Opplever jeg i vinter, hvor dere sier at dette syns dere rett og slett ikke er godt nok. Så når du nå hører Gunnar Gundersen snakke om de delene av den blå-blå politikken som han mener rett og slett treffer godt og opprettholder landbruket i hele landet, hva sier du da? Jeg sier som agenda at folk vil ha landbruk over hele landet. Vi vil se kyr som er på jordet og spiser graset. Vi vil høre sauene sine bjeller. Jeg tror forbrukeren også vil stoppe i veikanten og kjøpe norskproduserte jordbær. Og en fin septemberdag så vil man gjerne kjøre gjennom mitt flotte fylke, da, Østfold, og se kornåkerne svaie. Skal vi få til det, så må vi ha finmaska, vi skal ikke bruke vanskelige ord her da, men finmaska støttesystemer, ordninger. Og jeg tror da, hvis jeg sa at din mor falt av når Agenda snakket om kornbørsen, da tror jeg hun falt av, før hun kom til kanaliseringsbegrepet. Heldigvis. Men altså, jeg tror at det er noe av utfordringen, at vi klarer å ha finmaska nok ordninger for at vi klarer å opprettholde produksjonen der den skal produseres mat. Ja, i mitt fylke så skal det være mest korn. Men jeg må også kjempe for noe gras, fordi jeg har en utfordring med drenering og på en måte mye vann som går gjennom fylket. Da er det lurt å ha noe gras langs de kantene. Men først og fremst så skal Østfold og flatbygdene drive med kornproduksjon. Og jeg tror jo at noen av de virkemidlene da, som regjeringen nå vil fjerne på melkeregioner fra 18 til 10, ikke er veien å gå. Jeg tror at når man har lykkes med å regulere og få ut målpris, da, som er et fremmedord, men på korn, i 15 siste årene etter vi la om forrige gang, vi har trukket nesten blink, og det har samvirkelaget selv gjort, så tror jeg det er en ordning som bør bestå. For jeg skjønner ikke hvordan Landbruksdirektoratet skal få ut målprisen, som er viktig for å gi bonden økning i inntekt. Og jeg tror ikke at hvis vi tar bort ordningen på egg og på geit, på markedsordningene, at vi vil klare å få det finmaska ordningene og produksjonen der vi skal. Det er i hvert fall 4 eksempler. Så da er det sånn at da skilles blått og gult.
Det er ikke noe overraskelse. Dette sa vi i 13 i landbruksmeldingen da. Vi har vært tydelige på det hele tiden. Men vi har inngått et samarbeid som den konstruktive opposisjonspartiet og trekke da den blå inntil, og jeg vil si gult og grønt med Venstre som ikke er her i dag, for det er der landbrukspolitikken blir utformet. Tusen takk, Colton Hjemdal. Du fikk noen utfordringer, Gunnar Gundersen, men jeg tror jeg skal slippe til noen utfordringer til. For her står Lars Petter Bartnes, og han er formelig talt sprekkferdig av argumenter knyttet til hva som ikke er bra med denne landbruksmeldingen. Vær så god, Lars Petter. Det var vel noe konkret av det Gundersen sa, men du har mer på laget, vet jeg. Jo, altså, god dag forresten. Dette er en kamp om virkelighetsforståelsen. Den jordbruksmeldingen her er et grunnlag for diskusjon for framtidens jordbruk. Det Gunnar Gundersen soler seg glansen av, med gode avlinger, gode markedsforhold, og forholdsvis framoverlente gårdbrukere som er motivert for framtidig matproduksjon. Vi er opptatt av teknologi. Vi har i dag, fram til i dag, hatt et ok støttesystem, ganske så treffsikkert og finmasket som Line peker på. Det er et resultat av landbrukspolitisk diskusjon og målrettet landbrukspolitikk for å oppnå mål gjennom flere tiår. Landbrukspolitikk som andre vekster trenger næring. Og det er her vi står i dag. Vi diskuterer grunnlaget for framtidens matproduksjon. Og signaler som av dem veldig godt setter ordet på ifra regjeringen, det er til tross for at areal går ut av drift i distriktene. Hvorfor er det negativt? Jo, det er fordi at det er en del av den produksjonsressursen som Agri-analyse pekte på. Følte jeg, vi har bare 3% av arealet som er matjord i Norge, produksjonsjord for mat. Skal vi ta vare på den ressursen og utvikle den, eller skal vi på en måte lett det trappes ned? Det er et av de store spørsmålene. Så sier Gunnar Gundersen at det er brukes bra med penger på distriktskompensasjon, altså stimulere til jordbruk i distriktene. Det brukes også penger på å kompensere for at noen er litt mindre og mindre effektiv enn de store. Men det er jo da at vi roper et varsko. Signaler fra regjeringen er ytterligere sentralisering. Det er ikke tiltak foreslått i denne meldingen som vil bremse opp utviklingen som har foregått helt riktig gjennom flere år enn denne regjeringsperioden. Og det er det som er spørsmålet. Hvordan skal vi klare å nå målet om å produsere mer mat til en voksende befolkning? Og som regjeringen riktig skriver i sin egen plattform, av beredskapshensyn. Og det siste her er folk mer og mer opptatt av. I en tid der at klima utfordrer matproduksjon, i en tid der at produksjonskapasiteten for mat i verden har FN sett spørsmål rundt. Hvilken rolle skal norsk matproduksjon ha inn i fremtiden på dette punktet? Nå hører dere at jeg snakker ikke om inntekter til gårdbrukeren som sådan, men jeg tar tak i de viktige elementene når det gjelder landbrukspolitikken. Og så er det sånn at vi som er bønder, vi er da nøkkelen for samfunnet i å løse ut fremtidens matproduksjon. Og her er jo inntektsspørsmålet veldig viktig, ikke minst i forhold til rekruttering. Takk. Gunnarsen, jeg tenker at du har fått en par utfordringer som jeg veldig gjerne vil høre deg si noe om. Det Bartnes jo peker på, altså han mener at denne jordbruksmeldingen gir ytterligere sentralisering og sammenslåing. Det vil jeg gjerne høre hva du mener om. Og som den gode høyremannen du er, beredskapshensyn, det er jo de tingene høyrefolk gjerne snakker om litt ute i de små timer. Få dine vurderinger av det også hadde vært veldig fint. Og skal vi komme tilbake til utfordringen fra Holten Hjemdal etterpå? Ja, altså, vi er opptatt av å ha et aktivt jordbruk. Og siden Line Henriette sier at meldingen dras, det gjør den jo når vi forhandler. Og det er klart, det har jo også vært forhandling mellom FRP og Høyre. Så, og vi kjenner igjen veldig mye av vår politikk i det her. Beredskap, selvfølgelig, det er viktig. Vi produserer altså mer mat enn vi noen gang har gjort. På mindre ressurser. Og det er litt det jeg synes mangler i også Anton Stadshaugs sin analyse. Det er jo at vi lever i et samfunn hvor folk har lyst på å fortsette velferdsutviklingen. Og da må vi bli mer produktive. Vi kommer til å... Altså det,
Det er ingen, det finns ingen annen måte å bygge bærekraftig, langsiktig velferd på, annet enn å bli mer produktiv. Men produktivitetsvekst forutsetter det? Fordi det som produktivitetsvekst forutsetter det, etter din mening, større og større bruk? Nei, fordi nå hører vi jo at det går an å lage en helt annen modell med høyere produktivitetsvekst, høyere verdiskapning og flere sysselsatte i en helt motsatt retning av det dere legger til. Men jeg har ikke snakket om større bruk. Jeg roste jo nettopp at der har man funnet en modell hvor du faktisk produserer mye mer på den gården som du, og det ressursgrunnlag du har. Det er jo også en produktivitetsvekst. Jeg har ikke sagt at det bare er større bruk. Men hvis politikken din var god, burde ikke av dem da ha gitt deg ros i stedet for ris? Nei, men altså, jeg mener jo at han skyter feil når han snakker om gårds- og lokalmat i den meldingen her. For vi kan jo ikke, jeg tror ikke at de fleste norske bønder er laget til å drive på med en sånn produksjon. Og det viser jo også tilpasningen. Det er noen som vil klare den jobben som Avlem har gjort. Det er ikke veldig mange. De fleste andre vil tilpasse med innenfor mainstream jordbruk, da, hvor kornproduksjonen skjer på Østland, og du har mjølkebruk oppover i Dalen, og vi har en arbeidsdeling i norsk jordbruk. Den rives ikke ned i meldingen. Det er det jeg sier. Og det jeg sier er at når vi allerede i dag, en liten produsent i Nord-Norge, får 10-15 ganger så mye som en større produsent i de rasjonelle områdene, da bruker vi allerede i dag så sterke virkemidler på å stimulere og motarbeide de naturlige utviklingstrendene, at det er ikke mulig å forsterke det noe særlig. Det er det jeg sier. Det får holde. Vi skal ha en replikk av Bortnes, og så er det flere. Bare helt kort, fordi at den diskusjonen som foregår mellom Gunnar Gundersen og Avdem her nå, altså Avdem er et resultat av målrettet politiske fremstøtt. Altså det skjedde en omlegging av landbrukspolitikken som skulle stimulere til småskala tidlig på 2000-tallet, og resultatet er Sigurd Avdem. Det som nå er spørsmålet, er hvordan skal vi klare å utvikle dette videre, sånn at vi når mangfoldet til folk, sånn at vi når mulighetene for å bygge matproduksjon i Norge. Og da adresseres det ikke løsninger i denne jordbruksmeldingen. Ok, vi har replikk på replikk. Det er en interessant utvikling. Jeg synes jo det er interessant å diskutere da, utifra de resultatene som er skapt. Altså, det er en kraftig vekst i lokalmarkedet nå, lokalmatproduksjonen nå under oss. Vi produserer mer mat enn før. Vi har en mye bedre insektsutvikling. Vi har faktisk snudd utviklingen i nedgang i kornmarkedene, som var ganske konstant under de rødgrønne. Så hvorfor ikke også da begynne å forholde seg til at vi faktisk skaper resultater som de andre bare snakker om? Det er spørsmålet mitt. Altså, man kan gjerne drømme om. Jeg vil jo også minne om når man sier at man har et finmasket og treffsikkert system. Altså, Riksrevisjonen gikk jo gjennom støttesystemene i norsk jordbruk. Men Gunnar Gundersen, jeg må si at dette er ikke en replikk. Nei, jeg vil avslutte. Hvis du drar Riksrevisjonen, så får vi en hel aften. Ja, men man fant jo faktisk ut at det ene virkemidlet slår det andre ihjel. Så er det bedre med færre virkemidler. Ja. Bastholm, du er nasjonal talsperson for de rødgrønne. Nei, for de Miljøpartiet. Det var fint å ha for de rødgrønne. For Miljøpartiet, de grønne. Og jeg skal utfordre deg litt etterpå, men aller først har du vært ganske ivrig på sidelinja her, så jeg tenker at du har lyst til å gå inn av noe av det Gunnar Gundersen sa. Ja, jeg kan jo begynne med det første for å utkvittere det med lokalmat, fordi at uansett hvem som skal ta æren for det, og kanskje en til og med delt fra forrige regjering, og utviklingen som ellers er i markedet nå, for eksempel, at forbrukerne etterspør mer lokalmat. Men uansett så vil jo ikke stadig større bruk og stadig færre små og mellomstore bruk i Norge framskynde eller legge mer til rette for mer lokalmat. Så at når debatten handler om de store trekkene i jordbruksmeldingen, så er ikke det at det kommer med lokalmat noe forsvar for å fortsette en sentralisering av landbruket. Jeg skal gi deg rett i én ting, Gunnar Gundersen, og det er at mange bruk også ble lagt ned under forrige regjering. Og det er vel snakk om cirka 2 bruk per dag de siste 10 årene. Det er en enorm endring, og det store ting som står på spill, som forbrukere burde gått i gata nå, mener jeg. Og forbrukere er også forresten borgere, og det her handler om vår matsikkerhet. Og den tidligere jordbruksmeldingen la jo til grunn, og det gjorde også Stortingets flertall av dem ble behandlet, at når vi snakker om å øke norsk matproduksjon, og det er et mål for norsk politikk å øke norsk matproduksjon, så er det på norske ressurser. Og så har det seg sånn at Norge ser sånn ut, at vi ikke bare har østlandsområdene, vi har fjorda, fjellet og daler, hvor vi også kan produsere mat. Da må vi ha en aktiv politikk for å fortsette å produsere mat, der hvor det må være små og mellomstore bruk som produserer.
Det er veldig viktig å huske at når man snakker om en rasjonalisering, og jeg merker meg at du snakker om profesjonelle bønder, som om de som driver stort er mer profesjonelle enn de som driver smått og mellomstort, du brukte det ordet, og du snakker om rasjonelle områder. Og det er en tankegang som er ideologisk basert, som baserer seg på at det å produsere matproduksjon skal være det samme som å produsere spiker, at innsatsfaktorene er helt uavhengige av, eller at innsatsfaktorene er uinteressant for politikken. Men på matproduksjon så er det nettopp motsatt. For det som gjør at vi har en god matsikkerhet i Norge, er at matproduksjonen vår i hovedsak er basert på norske ressurser. Og da må vi ha dyr som går ut og beiter, og vi må ha små og mellomstore bruk over hele landet. Når utviklingen er sånn at vi får flere og flere store bruk på bekostning av de små og mellomstore, så er det jo en regjeringsoppgave å ikke bare si «Åja, her har vi en sånn utvikling». Man må gjøre noe med det. For det handler om vår matsikkerhet, og det handler også om kulturlandskap, det handler om biologisk mangfold som skal opprettholdes, det handler om dyrevelferd, at dyrene har mulighet til å gå ute, og ikke bare bli gjort til sånne produksjonsenheter. Du ba om replikkundersen, så det man skal ikke legge ord i min munn som jeg ikke har sagt. Jeg sier at norske bønder er profesjonelle og hyre flinke. Jeg har ikke gradert det på størrelse eller hva slags type bønder. De er veldig flinke til å ta i bruk ny teknologi. Det gjelder uansett. Så jeg ville bare korrigere det, for jeg har overhovedet ikke antydet at det er bare de store. Men du, Bastan, du snakker om landbruk i hele landet, du snakker om gressende kyr og sauer og alt dette her, men har ikke du en ganske stor andel velgere som strengt tatt synes at dyra er veldig fine og mest til pynt, og vil en landbrukspolitikk, en ideell landbrukspolitikk for Miljøpartiet De Grønne, vil vel ikke drive sånn veldig mye med kjøttproduksjon, vil dere det? Hvor har du det første fra? Jeg var bare litt nysgjerrig på det. Nei, det er tunge svigermorundersøkelser. Nei, det er ikke den fordommen vi møter oftest, da, kan jeg jo melde. At vi bare synes dyr er søt. Nei, altså, det her er interessant, fordi vi blir jo tatt for å være et... Kjøttkonsum er jo ikke noe som dere gjerne trekker frem som positivt. Jeg skal komme til det med kjøttforbruket, men... Det der er veldig interessant, fordi vi blir ofte anklaget for å være et byparti. Mens hele vårt parti, både de som bor i byen og de som bor på landet, har et enormt engasjement for matproduksjon. Og jeg mener at vi er det partiet som har lagt frem det beste forslaget for landbruket hvert år det siste, som alternativ til meldingene som er sendt Stortinget fra regjeringen. Det er ikke så overraskende at ditt parti er best. Og vi har valgt mat som en av våre tre hovedsaker for valget nå. Og grunnen til det er jo at folk er opptatt, hvis de ser hva som står på spill, hvis du har kunnskapen, så er folk opptatt av den forvaltningen av den matjorda vi har, og de matressursene vi har. Det å ha et aktivt landbruk over hele landet står ikke i veien for et lavere kjøttkonsum hos nordmenn. Kjøttforbruket vårt øker. Mesteparten av det tas inn gjennom importert kjøtt. Det blir det første vi bør gjøre noe med. Og vi kan fortsatt produsere mindre kjøtt, og bonden kan ha like godt betalt. Og jeg mener en løsning på det er at vi rett og slett betaler mer for maten. For nå har vi urealistiske priser mange steder ute i markedet. Vi har kjøttdumping to ganger i året, før sommeren i grillsesongen, og før jul, på ribbe. Og det burde rett og slett ikke vært lov. Jeg mener vi burde innført reguleringer som man har i noen andre land, som gjør at du ikke kan selge kjøtt billigere enn du kjøper din. Og det handler også om, til syvende og sist, om egenverdi og en slags respekt som vi er nødt til å ha til grunn for hva mat er, og særlig levende vesen. Mm. Akkurat det siste jeg har lyst til å utfordre deg på, Gunnar Gundersen. Den kjøttdumpingen som Bastholm påpeker at vi har, med billig sommerkoteletter til grillen og billig ribbe når vi ellers bruker milliarder av kroner til jul. Er det en bærekraftig måte å selge en verdibasert vare som mat på? Det der er jo kjedenes strategier, da. Om de selger med tap, det legger ikke jeg meg opp i. Det jeg synes det er ganske spesielt å si at vi får betale mer for maten. Ja. For her er det virkelig farlig med gjennomsnittsbetraktningen. For det er klart, jeg kan betale mer for maten, det kan du også. Men det er jo de ressursvake vil jo komme til å bli rammet av det. Jo. Det vil jo, det er jo åpenbart. Og dessuten så har vi jo faktisk noe som heter grense mot Sverige. Vi ser allerede hvordan velgeren stemmer.
Det forbi meg, der jeg bor, det kø hver helg med halve Romerike som skal til Charlottenberg og handle mat. Jeg ikke det, passe romerikinger inn i det. Det er ikke vår feil hele grensen. Nei, men det et faktum. Det et faktum. Og folk stemmer faktisk med bilen på det området her. Vi får jo observere det som da skjer, men jeg synes den gjennomsnittsbetraktningen, bare si at vi kan da bare betale mer for mat, da får man også ta med den sosiale siden av det. Det faktisk mennesker i Norge som ikke har så mye ressurser som deg og meg, og de fortjener den samme respekten, og da det ikke bare å si at maten kan vi betale mer for. Vi skal ha en replikk fra Baston, så det... Ja. For å ta det siste til slutt, så jo, det jo den mest alvorlige innvendingen selvfølgelig mot at matprisene skal gå opp. Men der har vi sosialpolitikk, og vi har skattepolitikk og andre ordninger som skal gjøre at vi generelt har et velferdsnivå i Norge som gjør at alle kan delta likt i samfunnet og har råd til å betale mat. Det du gjør i den argumentasjonen er å skyve de grupperne som er lavinntekt i Norge foran deg for å forsvare en politikk som jeg mener er svært uansvarlig for at vi skal ha en bærekraftig norsk matproduksjon og ha en matsikkerhet i Norge. Og til det første poenget ditt om, til det her med prisdumping på kjøtt, så tror jeg det veldig viktig å vite at flere av de her kjedene sier jo at vi kan ikke begynne å samarbeide om å slutte med kjøttdumping, for det har de ikke lov til i konkurranseloven. Så det de ber om, det at politikerne går inn og styrer det her. For de kan ikke samarbeide. Man må ha politikere som tar de prinsipielle og verdimessige valgene på hvordan vi ønsker å verdsette mat i Norge. Halten Hjemdal, du har mer på lag, men jeg merket meg også at du ga Gunnar Gundersen fire helt konkrete eksempler på politiske forslag i landbruksmeldingen som KrF uenig i. Har du lyst til å minne han på det, sånn at han kanskje kan svare på den kritikken? Du dro fire... Ja, det kan jeg gjerne gjøre, men jeg har lyst til å gå et annet sted. Når Avdem Gårdshysteri gjør det så godt som det gjør, så sier du selv at det eventyrlig mye arbeid. Det tror jeg. Og det vet alle om. Ikke sant? Og det å være bonde i dag, det egentlig eventyrlig mye arbeid, om det sånn eller sånn. Så tror jeg også at vi skal huske på Lars Bonham her, som kom med en godt stykke politisk arbeid med å på en måte ta opp lokalmat, nisjeproduksjon. Ja, vi trenger fjelldronninga, ikke sant? Men vi trenger også Norvegia. Vi trenger liksom både nisjeproduktene og volumsproduksjon. Jeg tror det blir for enkelt å bare få en sånn diskusjon der liksom, det nisje, det lokalmat. Vi trenger begge dele. For det bare da vi klarer å gjøre det som mann i gata forventer av oss. At de får lov til å spise norsk mat. Skal vi øke produksjonen av norsk mat, så må vi klare begge dele. Både stor volum og nisjene. Ja, mine utfordringer til regjeringen, og det går på melkeregioner. For det første, vi er partiet for regioner. Det det ikke noe tvil om, men regionene, de politiske regionene har ingenting med melkeregionene å gjøre. Det liksom sånn pling, pling, ingenting, sammenheng. Så det dette med korn. Vi har truffet blink. Nå skal vi ut og skyte mange. Ikke jeg, men andre som er bedre på å skyte blink. Når man har truffet det de siste 15 årene i forhold til å ta ut målpris, så synes jeg det rart at vi skal gjøre noe med det. Det mye annet vi trenger å gjøre noen endringer på. Egg, stor, viktig produksjon, i veldig mange kommuner, distriktsnæring, og stor og god. Den tror jeg vi må ta vare på. Vi vet at vi bruker veldig lite vaksine på våre høner. Og så husker jeg ikke hvor mange de andre bruker, men vi har fått en sånn fin tegning på det, Gunnar, så vi bør huske. Det må vi ta vare på dyrehelsa. Geit og produksjon. Jeg har sagt at der trenger vi ikke å ta geitemelk ut av markedsordningen, men vi må... Det en utfordring at vi produserer da i riktig størrelse i forhold til å få brukt den. Men det nå har geitemelka og kvaliteten blitt så bra at man har 43% i brunosten, så vi får hjem og spise mer brunost. Og så har man gjort en god sanering på geit, som gjør at du produserer mer. Men det en utfordring. Vi kan ikke også produsere mat som vi ikke vet hva vi skal bruke til. Vi skal bringe inn salen her og gå sakte og vakkert inn for landing. Det noen spørsmål som dere sitter og brenner inne med i salen? Ja, av dem.
På tide med en replikk til det, Anna. For å kommentere, jeg har jo vært et hett tema i debatten her. Jeg vil jo si at du, Gunnar Gundersen, du sola deg på en måte i glansen til det tidligere regjeringen har gjort. For at dere river jo ikke ned alt i en gang, selvsagt. Men dere prøver jo å plukke ned ordninger og kalle det forenkling. Dere skal slippe bonden fri. Men det er jo ikke slik at, som i ordtaket, at nød lærer naken kvinne å spinne. Det er ikke slik at fattig bonde, nød lærer fattig bonde å yste. Det er jo nettopp da, det er slik etableringsfase, du trenger et sikkerhetsnett, du trenger økonomi i botten på små og mellomstore bruk, der potensialet er størst for å starte med slik virksomhet. Du pratet om WTO, at oss utnyttet grensen der, er det da fornuftig å putte flere ordninger som nå er i grønn boks over i andre bokser som ikke er så der å stange i taket? Det er veldig stammespråk. Ja. Grønn og blå boks. Men det er ikke for det. Det er det. Jeg tror vi forstår det. Ja. Nei, men altså, det er jo slik at det er et regelverk der også er på en måte i taket. Og så da for eksempel foreslå å fjerne avløserordningen, førtidspensjonsordningen. Det er jo ordninger som da gir den riktige boksen i forhold til WTO, som dere nå flytter til en boks der at kanskje stanger i taket, så kan dere i neste omgang skulde på WTO at nei, dessverre oss må skjære ned overføringen til jordbruket. Det var mange og store utfordringer. Hvis vi starter på avløser og pensjonsordninger, Gundersen, for resten av befolkningen har jo vært gjennom en stor pensjonsreform, men Landkreditt har fortalt meg at de aller, aller færreste bønder har noen som helst å falle tilbake på etter at de har jobbet seg ganske skakke på gården. De økonomiske ordningene som faktisk sikrer bonden litt fri som avløserordning, hvorfor er det så viktig å ta vekk det? Ja, men nå sa du akkurat at resten av landet har vært gjennom en pensjonsreform. Den pensjonsreformen har jo nettopp som mål at vi er nødt til å jobbe lenger. Og det vi lever jo lenger, og vi kommer til å leve enda mye lenger. Så det her er jo bare å se en ordning som brukes mindre og mindre, også i jordbruket, og se på de generelle utfordringene vi har. Nå vil jeg si det der med å flytte fra grønn til blå boks. Altså, hvorfor nevner man ikke da også markedsordningen for gris? For den flytter den andre veien. Og det er snakk om 2 milliarder. Det er snakk om 20% av handlingsrommet vårt. Unnskyld, men det er fra det er også ut av gul boks og har ingenting med grønn. Jo, da, det har det. Vi tar en liten sånn... Nei, det har ikke det, Gunnar Gundersen. Vi har en prat om regnbunnen etterpå. Vi må gå inn for landing, Gundersen. Da har jeg i tilfellet fått feil informasjon, og det, da får vi ta det i debatten. Vi kan ta det på bakrommet etterpå og på Twitter, bondefrokost. Vi gjør det. Holten Hjemdal, du har æren av å få siste ord. Ja, for statsråden var ærlig når han la frem stortingsmeldingen. Han sa at det var en omkamp han tok. Og det er med tidlig pensjon. Den har statsråden og regjeringen ledd nederlag på før, og det vil det. Fordi tidlig pensjon er viktig for stortingsflertallet. For det har noe med å få nye generasjoner inn. Og det er en liten ordning, en billig ordning, men målrettet ordning. Koster lite, få som bruker det, ja, men det har liksom med system å gjøre, Gunnar. Så den må vi bare beholde, så enkelt er det. Ferie og fritid, når... De som liksom er opptatt av å ha lyst til å gå inn i dette yrket, som er eventyrlig mye arbeid, sier, vet du hva, pass på feriefritid. Jeg er ikke sikker på om jeg får med gubben å satse på dette yrket hvis ikke vi opprettholder feriefritidordningene. Det taler til meg som en politiker som vil denne næringen godt. Det skal vi lytte til, og jeg helt sikker på at stortingsflertallet lytter til det. Og så får Gunnar og Co. også begynne å lytte snart. Fortsett gjerne. Det er i hvert fall en konkret utfordring. Fortsett gjerne debatten på hashtag bondefrokost på Twitter, eller på Facebook, eller på andre arenaer. Gjerne til og med over hekkene eller hos naboen. Vi håper at alle de fremmøtte ble litt klokere, også de på streaming. Tusen, tusen takk til Sigurd Avdem, til Kristian Anton Smedshaug, til Marte Gerhardsen, til Gunnar Gundersen, til Hilde Henriette Holten Hjemdal, til Lars Petter Bartnes og Una Aina Bassholm. Og tusen takk til dere alle. Vel hjem.